Med curveball. Hvor mye ekstra du fikk totalt der da? Hei og velkommen til en ny Pokémon-video! Jeg er sammen med Martin Tenman! Halla! Hvordan, hvis du går på høyre side, så er det litt lettere å frame for min del. Vi er, som jeg sa, på Nydalen, og været er grått. Så, det var en Pidgey som spawnet opp her. Kom igjen! Her er det Pidgeyen her! Dette bytter vi... Ok, nå bygga opp Pokémon-et. Jeg er too fast. Åja, men det er sikkert fordi jeg er inne på det der trådløse nettverket, vet du. Sånn. Det er forsvant også tingetang, men nå skal det være greit her. Sånn er det når man er på et trådløst nettverk, og nå må vi skru ned. Der kom Pidgeyen opp igjen, da. Se, nå funker jo ting mye bedre. Eller, det var ikke Pidgey, det var Sparrow. Herregud, det burde jeg vite. Der kom opp det symbolet jeg har lært meg av hva er. Symbolet viser jo om hvilken type Pokémon det er som har dukket opp. Derfor kom det symbolene. Skal vi se om vi klarer å fange den på første forsøk. Det tipper vi gjør, og det gjorde vi. Fikk du den? Nei, du spiller kanskje ikke? Jo, jeg spiller, men jeg har ikke lyst til å fange den. Nei. Vi tar og transfer den, for det var... Skal vi gå over elven, eller? Vi har ikke lov å... Vi har ikke lov å filme deg, for det er jo politi og sånt, vet du. Så vi må gå opp her. Ja. For det er en sånn der... Det er politistasjon der oppe. Nei, det er ikke politistasjon. Det er et eller annet for spesial... Det står der, jeg vet ikke helt hva det er for noe. Men... Det er et eller annet politigreier i hvert fall. Ja. Det er veldig sånn der high city. Jeg filmet det, da kommer det to ganske kraftige... Justisdepartementet er det. Ja. Jeg gikk jo og filmet det, og da kommer jo to sånne kraftige politimenn, og de vil vi helst ikke tulle med. Jeg tror vi går her, for lastbilen kommer. Ja. Så da går vi en runde rundt til stenen. Og det skal være en... Clefairy og en Magikarp i nærheten, håper jeg. Jeg håper jeg får mer. Nei, den er jo i nærheten. Ikke at den har dukket opp, da. Men den burde kommet, da. Håper jeg. Clefairy kom på meg. Ja, men hvor er du igjen, da? GPS-en min. Ja, hvor er du da? Er du langt der nede, eller? Nei, jeg er rett der oppe. Ja, men da, her er du langt oppe, da. Og, se om jeg får Clefairy, da. Ja, jeg har enda ikke fått Clefairy. Jeg har ikke dukket opp. Hvor høy var den, da? Nei! Hvor høy var den? Den var ikke så jævlig høy. Den er 48. Det var veldig lavt. Det var veldig, veldig lavt, faktisk. 48 CP, det er lavt. Det er veldig lavt, men det er den andre Clefairyen jeg har sett, da. Men det spørsmålet er om jeg faktisk finner Clefairyen. Ja, litt. Jeg håper på at jeg finner den. Yes, da! Med curveball. Hvor mye XP var det jeg fikk totalt der, da? 230. 200 og... Nei, sorry, 120. 120 XP? Ja, men da tror jeg ikke jeg får opp Clefairyen, i hvert fall. Den forsvant hos meg nå. Det er jo en Drowsy i nærheten, i hvert fall. Jeg er mer i... Der! Nei, det var ikke en Drowsy, det var en Pidgey, det der, da. Pidgey i 180. Hva skjer med at det er så lave Pokémon-ere? Bommer på første kast. Det er bad. Try second throw. Der, da. Jeg tror egget klekker snart. Oi, du klikker. 500 meter så klekker det ene egget mitt. Det er bra. Denne Pidgeyen her var crazy hissig. Sånn. La oss se. Men jeg har lyst på Magikarp. Jeg føler at det er veldig lenge siden jeg har fanget en Magikarp. Som dere sikkert legger merke til, så er det ikke Pokémon hver eneste dag nå. Jeg har, eller prøver å ha Pokémon hver andre dag. Det gjør det litt lettere for meg å produsere, fordi det er å filme en Pokémon-episode og redigere, det tar meg en hel dag. Og ved tanken på at jeg poster opp to videoer om dagen, så er det greit nok å kunne... Hakke litt ned på Pokémon, da. For det er sånn at det begynner å bli kaldt. Så, ja. Man kan alltid bruke vanntyr, kan alltid bruke, altså, kle seg godt. Men jeg er jo asiat, og jeg er ikke så veldig glad i kulde. Dessverre. Trenger ikke å være asiater for ikke like kulde, altså. Så du liker ikke kulde, heller? Nei, herregud. Jeg tar heller, altså. Jeg er heller for varm enn for kald, altså. Helt enig. Og da er det masse. Hvis jeg skulle valgt mellom å fryse og gå sulten, så hadde jeg faktisk heller gått sulten. Åja, jeg heller vil være sulten enn å være kald, ja. Jeg er helt enig. Altså, det er ikke det at det er... Saken er at når du holder kamera i ene hånden, sånn ikke du kan bevege fingrene på en måte. Det er det som gjør. Du får sånn her... Jeg vet ikke hva det kalles, men du får sånn her sprett under neglen, eller hva man kaller det. Neglesprekk. Neglesprett.
Nei, neglesprett, det er vondt. Men jeg lurer på om jeg får Clefairyen her da. Litt usikker altså. Det er ikke så veldig mye Pokémon synes jeg for tida. Det er ingenting som dukker opp, det er skuffet. Det er veldig skuffende, vær så snill Pokémon. Gi meg mer sjans for å fange Pokémon. Jeg lurer på... Her kan du nå. Ja, men du, det er stoler jeg ikke på. Nydram! Ja, men du er jo langt ute heita, du da. Ja, jeg er jo bare 100 meter lenger opp. Ja, 100 meter lenger opp. Det... Det gjør nok at jeg... Den der evige tullet mitt med at alt på god tom for pokeballet er i gang. Jeg er på min neste siste ball nå. Ja, det er apropos det, hvor mange pokeball jeg har... Great Cosmic Curveball, la oss se om dette går. La oss revive vår Pokémon her, fordi de har dessverre dødd i kamp, da. Yes, da! Sånn. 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 Nei, jeg satser på der. Kommer det nok en Sparrow, da. Great Ball med Curveball. Nice. 204. Det bråkte jeg. Det bråker litt her, men jeg bommet jo. Kom igjen. Hør! Der, da. Jeg føler at det er veldig mye... Sparrow her. Veldig mye Sparrow her. Vi fikk den i hvert fall, men da får vi Candy. Vi får Stardust. Stardust er tingen. Jeg vil si. Kanskje, hvis jeg har flaks, kanskje det spawner opp en Clefairy. Det hadde vært veldig, veldig bra å funnet en Clefairy, synes jeg. Skal vi se. Og der er Mr. Mime i nighten her. Og en skildpadde. Ja, det skal være nighten. Så det er spørsmålet om hvor kan den være, jeg lurer på om den enten... Jeg har ikke engang sett Mr. Mime nå. Nei, den skal ligge på andre plass på min liste, så den burde være i nærheten her. Ja. Jeg tenker at vi kan se an. Oi, der fikk vi tre Pokeball, en potion. Ja, det er så synes jeg er hysterisk at vi finner en klovn i nærheten av BE. Ja, det er rart. Det er spawner og Clefairy i 722 CP da. La oss kaste her. Her kommer Clefairy til, gitt. Ja, men du, ja, jeg fant en jeg nå. Du har allerede funnet den fordi din GPS bygges opp. Vær så snill. Å, må jeg bruke en berry på deg? Ok. Berry. Vær så god. Kanskje vi skal bare bruke en... Ja, det er tom for baller. Ja. Det var synd. La oss bruke en great ball her. Fordi... Jeg fikk en excellent kast. Wow! En. To. To baller. Yes. Tre. Yes! Excellent kast. Få en curve-bonus også, for da blir det her bra XP. Ja da! Dette er nice. Mr. Mine er langt unna, altså. Der! Vi kan gå ned her, så ser vi... Ja, vi går sånn, så går vi ned og så ser vi. Så får vi ta og runde litt av. Det blir litt kort i video, dessverre for det. Det blir kanskje også litt lite å fange, men man kan ikke alltid, som jeg sier, det er ikke alt man får. Der kom en Weedle! En Weedle! I hele 102! Ok, du kan gå ned der. Kom igjen nå. Kom igjen, dette klarer vi. En Weedle i 102. 1, 2, 3. Yes. Ikke at jeg er så veldig happy for en Weedle. Men sånn er det. Jeg liker den. Og her har vi egg. Kan dette være 5 skillende egg? Hva får vi i 5 skillende egg? Eller er det 2 skillende egg? Det er lenge siden jeg har fått. Sandrew? Hva den heter? Sandrew? 400 år. Sensor. Sanne greier kan vi ganske kalle den. Skildpadde. Det var lav. 230 skildpadde. Ok. Oi. Den er fortsatt rød sirkel for å være så lav da. Det var en bråket... Ja, det er ikke bare der altså, fordi Pokémon og jeg finner noen, de er... De er lavere også. De har lavt level, men høy difficulty. Ja. Det synes jeg var skikkelig rart. Men det er, jeg har funnet at det er... Men på en kul måte, det ble en sånn fin utfordring, vet du sånn. Ja, jeg fikk den da. De tar og transfer. En Caterpie, rett foran inngangen til BE. Ja, du er der borte, du. Nei, jeg står faktisk riktig nå. Åja. Bare på feil side av gata. Oi. Tenk at vi kan ta en runde rundt her, fordi jeg skal ta bussen fra BE, jeg da. Jeg vet ikke hvordan du skal gå tilbake til TV-en, du, kanskje? Samme for meg. Ellers så kan du ta 30-bussen ned i byen, for det er jo samme veien. Det kan jeg. Ja, det kan du. Men jeg kan gå tilbake til Nordic. Det kan du også. Squirtle! Ja, den har jeg fanget, da. Ja, nei, men nå kommer den opp for meg. Hei!
Det gremsen min er faktisk ikke så ille i dag. Nei. Bare med en sånn par ti meter. Sikkert hvor det er vintertid. Nei da. Eller begynner å bli vinter da. Det kan være det som gjør at... Den er bare 149, men jeg har sånn oransje sirkel på den. Oi. Vi aktiverer en 2-kilometer. Slik. Da var det vibrasjon, det mener jeg en... Yes, hva er det som skjer her? Nei, det er jo det er foredrag eller annet der. Er det det? Ja, altså det er... Det er vepnet politi og greier, jo. Ja, jeg tipper det er importen... Ja, men det er en sånn viktig foredrag, for jeg så det og jeg hørte det. Fikk ekstremt kast. Kom igjen, kom igjen. La meg få den jinglebuffen nå. Kom igjen nå. Det er det vi begynte å få til. Yes! Du fikk den? Jeg fikk den. Nice. 1, 2, 2, 2, 2, 3. Å, kom igjen. Nei! Oh. Den er jo bare i 231, tror jeg, den her. Så det er regelmessig lav, den der jinglebuffen her. Men... Ja, det kom opp for meg også. Hvorfor? Altså, stikker den av så lavt? Nei, ok. Da får vi fornøye oss med en Caterpie da, i stedet for i 266 da. Det var veldig synd at den jinglebuffen stakk av da. Selv om den er så lav. Ja, som jeg kan fange den da. Ok, denne her... Nei, så stikker den nå! Nei, så slår den! Nei, min stakker. Nei. Siste ball nå. Å ja, du har ikke så mange pokeballer, du. Det er sant, da. Nei, det var tom. Nei, det er ikke Jigglypuff for meg. Men, som dere sikkert så forsvant jo skjermdelingen. Det er begynnet at jeg skal ta bussen nå. Jeg er ferdig for i dag. Jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og lik videoen. Hashtag thumbs, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet, hvis jeg lurer på. Finn også linken til Martin Tenman, som er her. Og ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra!